Vi blir hindret nok til å ikke sette den på mål. Så det tabbe av Gullbrandur. Og så sitter den i mål. 1-0 til Horsens. Og det er ungguttene. Og den går i mål. Og får en fantastisk skåring av Ingvald Hallgunset. Som banker inn det frisparkmålet. Så Linjo med det lange mot Høyland. Det er nok ikke i luft, og den ballen bør gå mot Høyland. Her kan Horsens fått noe. Så redder Lønning i første omgang, mens går den ballen til slutt i mål. Ai, ai, ai. Stabæk, Mjøndalen og Brann rykket ned i fjor. Så det blir, blir tøft å rykke opp, jo, men det er på ingen måte umulig. Her kan Horsens komme og banke inn 3-1 innbytter Khalili. Og det er en fantastisk avslutning. Den har Lønning ingen sjans på. Men den kan han ikke gjøre noe med. 4-1 Horsens. Og det glipper i markeringen. En gjengang av det de siste to sesongene.